Hjertelig velkommen til Milano, og velkommen til presseevent for Iveco. Vi skal ut og prøvekjøre hele rekken av Ivecos kjøretøy i dag, og vi skal ut på en testbane for å se hvordan bussene yter og oppfører seg på veien. Da skal vi begynne å kjøre den første bussen for dagens lille test. Og ja, det er jo en liten testbane vi skal ut og kjøre på, men nå skal vi begynne å kjøre en Iveco Daily. Og denne her driftes av gassmotor, altså en CNG-motor. Jeg synes godt dørknappen kunne sett annerledes ut, kanskje hatt en annen farge, hatt en annen plassering. Den gjemmer seg inn i et panel her hvor det er andre ting. Du har blant annet varme for speil, og så har du dørknappen på siden av. Veldig ulogisk plassering, og jeg måtte faktisk bruke litt tid for å finne ut hvor den knappen satt. For å ta litt om føremiljøet, vi har et fint og behagelig ratt, føles litt som å kjøre en privatbil. Vi har et godt display her fremme, vi har analoge speedometer og turteller, og så har vi da en digital skjerm i midten, hvor du kan se fart og litt annen kjørecomputerinformasjon. Her har vi et display hvor du kan ha litt ulike belysninger. Her har... Nei, har du sett? Det er ikke speil bakover i bussen. Problemet er at for at jeg kan kunne se hvordan lyset er, så må jeg vri hele kroppen 180 grader rundt, fordi her er det ikke noe speil som går bak i kupeen. Det er vel noe jeg ganske gjerne skulle hatt. Og legg merke til her fremme, her er det en svær boks. Her er det ikke mulighet til å åpne døra på høyre side. Den er der, men det er ikke mulig å åpne den. Og bak meg her så har jeg et kjempebur. Jeg føler meg litt som en trikkefører. Ellers så har vi helt vanlig tenningsnøkkel, og så har vi en automatisk girkasse her fremme. Og her fremme så finnes det også en Telma. Så da er det jo egentlig bare å feste setebeltet, og så setter vi i gang. Vi kjører nå en Iveco Daily med en gassmotor som er på 136 hestekrefter. Og så har vi her fremme en ZF Himatic girkasse, og den har 8 trinn. Jeg synes det er behagelig å sitte her fremme og kjøre. Jeg har god sikt fremover til å være en minibuss, og jeg har oversikt både til høyre og venstre, med gode speil, stående speil og vidvinkelspeil på begge sider. Den er responsiv i pedalene, jeg liker kjørekomforten. Dette her er jo sånn en minibuss egentlig skal være. Og det som skiller denne bussen her fra en vanlig Iveco Daily, er at det er spanske Incar som bygger akkurat den modellen her. Men dette her er jo en veldig optimal servicebuss. Her er det helt flatt gulv, og du har alle muligheter for å konfigurere for rullestolplasser og for tilpasset bruk. Men vi har flere busser å teste i dag, så vi parkerer denne her minibussen her, og så skal vi ut og kjøre en elektrisk Iveco E-Way. Da har vi satt oss bak rattet på en elektrisk E-Way, og for å åpne buret her fremme, så må jeg trykke inn en knapp som den ligger litt gjemt. Jeg synes den kunne vært litt annerledes plassert. Og så som du ser, du er ganske pakket inn i føremiljøet. Og når du da er klar til å kjøre, så kan du justere rattet. Da har du en knapp på gulvet, og du har faktisk litt muligheter. Litt sånn der shaky, Steven shaky. Men når du først sitter på plass, kan vi lukke døra, sette bussen i gir, dra av brekket, og komme oss ut på veien. Men for å få den i gir, så må du faktisk trykke pedalen helt i bånd. Da får du den i gir. Not yet! Not yet! Der! 5. forsøk får jeg den i gir. Nå trykker jeg den så hardt ned at det var nesten ikke mulig å få den. Jeg var nesten ute av bussen med foten. Ok! Vi sitter nå og kjører en elektrisk Iveco, og den har en kapasitet på 160 kilowatt. Og batteriene er levert fra Siemens, og det er en vanlig sentralplassert motor i bussen, og akselen er akkurat den samme som brukes på de andre typer bussene som har en vanlig gass- eller dieseldrivlinje. Og i bussen så er det 11 batteripakker, og de yter totalt 385 kilowatt-timer. Og rekkevidden her estimeres til å være mellom 250 til 300 kilometer. Og det kommer jo an på kjørestil og hvordan du bruker lys og klimaanlegg ombord i bussen. Det er
24 sitteplasser ombord, og så er det plass til å ha 45 stående passasjerer ombord i bussen. Og setene ombord, det er vel noe av det mest simple og primitive man kan finne i en bybuss. Det er virkelig bare metallkanter og plastikk. Lett å holde rent, men veldig ukomfortabelt å sitte som passasjer i. I Norge så har vi ikke sånne seter, men i Europa så er dette her ganske standard, fordi det er enkelt og greit å holde rent. Førermiljøet er veldig enkelt og simpelt. På presentasjonen av bussen så fikk vi høre at designet på førerplassen er helt nytt, og jeg synes dette her er veldig, veldig enkelt og nesten litt kjedelig å bruke. Rattet er klumpet og stort, men det er lett å manøvrere. Det eneste som er nytt her fremme, det er jo da dette displayet, det store fine displayet, hvor du har oversikt over alt mulig, pluss en kjørecomputer, hvor du ser regenerering og hvor mye du har brukt og hvor mye kapasitet du har igjen på batteriet. Å kjøre bussen er egentlig ganske komfortabelt. Jeg synes pedalene er gode å bruke, men når du slipper gassen, så vil du med en gang begynne å regenerere for batteriet. Og det er også en retarder her, men den tar veldig hardt. Den er brutal og går rett på jobb når du aktiverer den. Og så må jeg si at jeg synes at det er alt for dårlig sikt fremover i bussen. Det føles ut som at jeg har en caps som jeg har drakt langt ned i hodet. Jeg ser faktisk ikke toppen av lyktestolpen engang. Jeg ser veldig lite oppover. Speilene er plassert sånn at 1/3 av det stående speilet på venstre side er over karosseriet. Jeg ser ikke hele speilet, og på høyre siden er det akkurat det samme. Det er ikke vidvinkelspeil, og skal jeg se hele speilet, så må jeg nesten legge meg fram i frontruta for å kunne se hele speilsiden på høyre side. Jeg synes det er alt for dårlig sikt her fremme, og dette buret her også tar fra meg mye av sikten, og også gleden som sjåfør, fordi jeg føler jeg virkelig sitter sperret inne, isolert fra resten av omverdenen. Men utover det, den er stille og rolig, den går godt. Og vi har jo faktisk denne her typen busser i Norge. I Trondheim så går det disse her typene her som leddvogn, og der har du bedre seter, der har du til og med setebelter i setene, så det er jo opp til deg som kunde hvordan du ønsker å bestille bussen. Og vi håper at vi kan komme til Trondheim og prøvekjøre disse her, kanskje på vinteren, for å få en ordentlig norsk vintertest på norske veier. Og så kan du få bussen i 2 designtyper. Du kan få en enkel, sånn som denne, eller en sånn BRT-løsning, som vi har i Norge. Da skal vi ta en prøvekjøring i Iveco Urban Way. Kom inn. Veldig greit. Her står det velkommen. Hvis at noen lurer, så er vi velkomne ombord her. Her er det jo også en europeisk spekk selvfølgelig, så vi har jo dette her store buret. Men før jeg lukker buret, så kan vi ta og justere rattet. På den andre modellen så var det en knapp på gulvet. Her er det en knapp på siden, og da kan vi justere rattet. Jøss, litt sånn opp og ned. Den aktiverer seg en stund før den låser seg. Men der har jeg en posisjon som jeg er komfortabel med. Starter vi bussen via knapp, setter vi bussen i gir, drar av brekket. Det er plassert en helt annen plass på denne bussen her. Litt sånn klønete plassert mellom mitt kne og veggen her nede. Men utover det så tenker vi og ser om hvordan den er å kjøre. Da kan vi stenge døren, og så skal vi ta oss en liten tur og prøve Iveco Urban Way. Da er vi ute og kjører en Iveco Urban Way, og vi kjører nå en CNG-motor. Dette her er altså en gassmotor som kan brukes både som biogass og som naturgassmotor. Det første jeg hører er jo at knirker godt i rattet. Det må jeg si. Det var en artig effekt som de har lagt inn på den bussen her. Vi har en Cursor 9-motor, og dette her er da en naturgassversjon, og den er på 210 hestekrefter, yter 1600 Newtonmeter, og har den største gasskapasiteten som Urban Way kan levere. Vi sitter og kjører på en girkasse som er en ZF Ecolife 2, og den begynner vi å bli godt kjent med, og begynner vi også å bli glad i. Den er veldig behagelig og god å bruke. Inne i bussen så er det 22 seter og 81 ståplasser, så du kan altså ha ca. 100 personer ombord i den bussen her. Og så har vi digitale speil på den bussen her. På høyre siden så er speilstammen flyttet ganske langt inn på midten av frontruten, og her på venstre siden så har vi også et speil som står ved A-stolpen. Vi har jo nevnt med digitale speil før at du mister dybdesynet i digitale speil. Men her har du ulike streker. Her har vi en strek for hvit, rød og oransje. Dette markerer sannsynligvis både hvor dørene ligger
og hvor baken på bussen ligger. Ellers når det kommer til sikt, så vil jeg si at jeg ser alt for dårlig fremover. Det er et enormt panel her oppe med skjermer både her og der, og jeg ser altså bare rett inn i radioanlegget, i stedet for å se horisonten fremover og ut sånn som jeg vil. Jeg synes det er for liten sikt fremover. Det er akkurat som den forrige bussen. Det føles som at jeg sitter med caps dratt langt ned foran øynene. Men vi har stort og fint sidevindu, og vi har god utsikt til høyre. Og i midten så har du rullestolrampe og plass til å ta inn både barnevogner og plass til å ta inn en rullestol. La oss ta en rask liten titt bak i bussen. Her ser vi, det er litt bedre seter enn det vi hadde sist, og så har vi gode stolper å holde oss fast i, og de har USB-lader, så her kan du stå og lade telefonen mens du er ute og kjører. Vi har fine vinduer her, du får litt mer lys og kapasitet inne i selve bussen, og så har vi jo da setene bakover her. Men se bak her, det er ikke noe bakvindu. Det lukker kupeen veldig mye. Jo da, de har satt motoren på en helt annen måte. Du får en lettere tilgang for alle mekanikere, men jeg synes det er fint å ha et lys inne i bussen for å få en litt mer åpen og trivelig kupé her inne. Velkommen ombord i Iveco Crossway. Nå kjører vi en normalgulvsbuss på 12 meter, og denne bussen her har en CNG-motor. Dette her er en Cursor 9, og den har 360 hestekrefter og yter 1620 newtonmeter. Og girkassen er en ZF Ecolife 2. Her fremme så har vi et helt nytt ratt. Vi har et multifunksjonsratt med cruise-kontroll på rattet, og bak her så har vi knapper som kan styre radio, du kan lete etter kanaler, du slipper nå altså å lene deg fram for å lete etter knapper du trenger når du sitter og kjører. Panelet her fremme har jo også da blitt nytt. Vi har fått en stor og fin skjerm, men vi har fortsatt analoge speedometer og turteller. Men jeg må si det, den skjermen, den er stor og fin, vi har et godt display, og vi har en god oversikt over både fart, hvor mye energi vi bruker, og hvor langt vi har kjørt alt vi trenger å ha, pluss en god kjørecomputer. Alt ergonomisk her fremme er også helt nytt. Vi har fått nye knapper, men det jeg legger merke til med førsteinntrykket er at det er cirka bare halvparten av knappene som har funksjon. Men for en stor sikt jeg har her. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Om du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter som vanlig abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.